Ja, så har vi da kommet til en av våre Loradlandsbyer for 1999. Kotby, dette denne bitte lille landsbyen som her fremsto med sine eldgamle, små, elendige hus. Vi kan se at det står rester av de gamle husene bort ved åsen her. Typiske hus laget av kumøkkeveggene stivet opp med bambuspinner, hvor vi skal ha det stående ett hus som skal fungere som et museum, så fremtidige gjester kan se hva som skjer og hva som har funnet sted her i landsbyen. Nå er det slik at Anita, hun er ansvarlig for utviklingen av landsbyen. Her kommer det forresten noen som skal hilse på oss her, noen som skal velsigne oss. Anita er ansvarlig. Congratulations, Anita, with your special task, which is extremely valuable, as you are appointed as a NORAD officer. Ja, Thank you, I'm so happy because of your long-term experience, and we know very well that you will do the very best to come forward with interesting reports and to support CFN and NORAD with interesting information. She wants to be. You first? Yes. Ja. Ja, så har vi kommet til Kotby da, denne bitte lille landsbyen, hvor det er altså da en kvinne som nå velsigner meg. Ma, who is looking after this NORAD activities. Nowadays we are working in this Kotby area and we are constructing there 26 houses. The work is going on nowadays. And we are going to build here one community hall also. Mm-hmm. In fact, these are the days of working in the field. All these villagers are going outside in Pen area and Borgav area for working on daily wages, and they get every day 35 to 40 rupees mm-hmm. as their wages. But now they are very happy that they are going to get solid houses for themselves. Therefore, they are working here to build their houses mm-hmm. and they are managing their house also because there is no money in their house to run to bear the day-to-day household expenses mm-hmm. therefore they have managed that suppose in one family there are six members then they sent one member to attend their daily wages and get some money every day to run the house and other five members are working in the building of their in constructing of their house they are can you say something about the rate of illiteracy for the adults in this village considering adults there is 100% illiteracy because there were no schools in this area mm-hmm. therefore the women and men they are totally illiterate persons but nowadays there are six children who are going to they are taking a complete education at Kasmal area it is 20 minutes walking distance from this place there were no any women's group in this area in this Kotby area but when we thought that we are going to implement this area through NORAD scheme that time we have formed one committee here in this Kotby area and here two members of the committee this committee are present here first is Abami and another is Manki. Now you start. We have started sanitary blocks also. We are constructing 26 for sanitary blocks with attached bathroom. With attached bathroom? Yeah. For every house. Yeah. We are constructing one bathroom and one WC. Yeah. And you think they will use these sanitary arrangements actively? Yeah, new generation will use. The ladies like this. They will not accept. They are not accepting the sanitary blocks. They are not used. But why? Why will you not accept it? Old tradition. Yeah. There is no electric supply in this village. That's why we are not to implement water supply scheme here. Mm-hmm. Because we need water, electric supply for water and pump. Yeah. Is it impossible to get? It is impossible. No. But government authority told us, electric authority told us that we make the supply within 15 days here. No. But that is not. They only told.
You're not like supplier. तला ऑपरेशन झालेलं आहे तुमचं नाही पण म्हणजे सगळ्यांच्या घरामध्ये असं तुम्ही हे करता ना म्हणजे की एक किंवा दोन असतात म्हणजे पण मग त्यांची चार चार वगैरे आहेत तर त्यांची झाले. शी इज सेइंग दॅट मोस्ट ऑफ द विमेन हॅव टू टू थ्री चिल्ड्रन ओनली अँड दे हॅव ऑपरेटेड अपॉन देमसेल्स ऑलरेडी बिकॉज दे नोज देअर डे टू डे कंडिशन दॅट इज मिगर इनकम अँड सफरिंग कंडिशन ऑल्सो विच दे आर फेसिंग एव्हरी डे लाईफ देअर फॉर दे डोंट वॉन्ट मोर चिल्ड्रन इन देअर बट दिस इज इन कॉन्ट्रडिक्शन टू द जनरल ॲटिट्यूड बिकॉज द मोर पॉवर्टी द मोर चिल्ड्रन. Yes, but there is no any illiterate person in their families, therefore they didn't get jobs anywhere. No, that's right. From which source they will get more income. Så vi hører altså at dette her er kvinner i denne utfattige stammelandsbyen, Kotby, som har absolutt gått 100% inn for familieplanlegging, sterilisering, og der er 1-3 barn per familie. Og det betyr veldig mye. Og de sier jo at det skyldes at fattigdommen forsto de ikke til seg at de kunne få flere barn, for flere barn ville bare øke fattigdommen. You can see that most of the ladies are working on their houses, that is in the construction work. Ja. Vi kan altså se at disse kvinnene, de arbeider manuelt på husene, sier Anita her. Og de skal ha delte rettigheter til huset, det vil si at hvis mannen skulle falle bort eller forlate kona si, så er det hun som overtar huset. Det vidtjertet ki, menje, tumcha gava madhe, asa pratek ghera madhe, menje, bahte tve navre martat na, tar asa daru piun martat ka tumhala baikan na. कुठल्याच घरात नाही आणि तुम्हाला ओरडतो का नवरा आणि इतर वेळी म्हणजे तुम्ही काय एखादं काम सांगितलं तर तुमचं नवरा ऐकतात का. नक्की. इन धिस एरिया इन कोटबी व्हिलेज देअर आर ओनली 3-4 पर्सन्स हु आर ड्रिंकिंग मेंबर्स इन दी व्हिलेज अँड दे आर नॉट बीटिंग देअर वाईव्स अँड देअर चिल्ड्रन ऑल्सो अँड व्हेन दे सेज एनिथिंग टू देम टू डू एनी जॉब दे आर लिसनिंग टू Her hører vi altså at det gis full respekt for kvinnene. Det synes å være et likeverd mellom kvinner og menn i denne landsbyen. Og det setter vi veldig stor pris på. Det kommer altså av at det tilhører da en stammekaste som har tradisjoner for å ha like rettigheter for menn og kvinner. Vi skal altså da støpe inn skilt i veggene her, hvor det står kvinnens navn. You like that principle? Tumhala avadla ka tumcha nav lavla avadla. Yeah, very good. Now avadla vegada sadi. Yeah. What about the future for your children? Tumcha mulancha kay bhavishyacha mhanje pudhe mula tumche shiknar ki nahi asa. Tiji mulgi jate shaale. Jate ka. Yes. Ani tancha jata gavande. Atta pahili jale jata. Kashmala jata. His daughter and Mankis son, they are already taking their education in Kasmal school. Yeah. Ah, yes. They are learning in first standard. Yeah. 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 Denne kvinnen steriliserte seg nå da, og har bare fått ett barn, og det barnet er en pike. Her har vi en fjernhånd til et liten pike, og det synes jeg er helt fantastisk. Hun er det eneste barnet til denne kvinnen, og hun stoppet med å få flere barn etter å ha fått en pike, og det er jo ganske revolusjonerende. Men jeg som mulgat, så peier jeg mulgi noe, altså hva? असतं का तुमच्यामध्ये मुलगा पण पाहिजे मुलगी पण पाहिजे. देर इज नो एनी ट्रॅडिशनल ॲटिट्यूड दॅट दे वॉन्ट्स ओनली बॉय ऑर ओनली गर्ल दे आर हॅपी विथ बोथ दे सिबलिंग्स. या वी हियर आल्सो दॅट दे हार इक्के देन ट्रॅडिशनल हिंदूस्की uppfattning hvor man gir topp prioritet til gutter, og med alle de pikedrap som følger i kjølvannet, 10,000-vis av piker blir jo drept. Nettopp fordi de representerer et nedgiftsproblem. Så dowry is not a problem here. No. No. Because they don't have more money. No. Darmi. Yeah. Hello, Darmi. Hello, Darmi. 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 Oh, Aji, tumhala mula kiti hai?
माझा तीन मुलगी आणि एक मुलगा. तीन मुलगी आणि एक मुलगा फक्त. आणि घरात काय म्हणजे गोष्ट करायची असेल तर तुम्हाला विचारून करतात का? विचारून माझे नकल त्यांना कधीच नाही करत. तुम्ही आजारी पडल्यानंतर तुम्हाला शी इज सेइंग दॅट शी हॅज थ्री डॉटर्स अँड वन सन ओनली अँड शी इज लिव्हिंग विथ हर सन अँड डॉटर इन लॉ अँड दे आर टेकिंग गुड केअर ऑफ हर हेल्थ व्हेन शी गेट्स इल दॅट टाइम दे टूक हर टू हॉस्पिटल अँड गिव हर गुड ट्रीटमेंट ऑल्सो दे टेक हर गुड केअर ऑफ हर. दिस इज अ ग्रँडसन. हर डॉटर इज अ कमिटी मेंबर. Familiesamholdet er kjærlig. Prøvde vi vicharto na tumhala ki ata kai gaava mein bahut achhi feeling tar te kaam karta na tumhala kaisa vaatte ki ata gaava mein aise vaashlak se bhi tumhara hatti rahe kinne kinne ko tumhala bhi sakte na vicharto na kare karta ki aavarta ki nahi vicharto tumhara maan deta. She says that formerly when first meeting was held that time she doesn't understand what is going on now in future, but when second meeting was held that after that she understood some the meanings and the project which will be we are going to implement in this area and then she explained all the our thoughts in their local language to her villagers, to her friends and neighbors also, and from that time they are discussing with our officers about the implementation of this would be area. And they are happy with the committee and Now they supervise the work. The work of committee is to supervise the work and to take decisions how to take the work and to supervise the work only. Because we are taking all the 26 houses, so that they are not job to what kind of supervising? What I can explain. Those three committee members suggest every day that today we will complete these two houses. Day after tomorrow we will go to implement another two houses. So they fix the list of the houses which work will be complete tomorrow and which will be we can to complete the work day after tomorrow. They fix all the such things. Da hører vi altså at de har masse oppgaver her, disse kvinnene i denne komiteen, og bestemmer hvilke hus som skal påbegynnes. Og avgjør altså da i komiteen sin hvilke familier som da skal ha prioritet, avhengig av hvor elendig de bor. Once more. Formerly the villagers were living in very dilapidated huts. Therefore, they are very happy that they are going. They are going to get good dwellings for themselves. Because this is the most important scheme here, that it has no use to give them houses if they are not able to develop social and economical attitudes and programs. So we must give them some income-generating activities. The women from this area, after 10 to 12 days, we are coming together and discuss about what have done for before and now what we are going to do in the future days. Very good. 1999, Kotti. Her ser vi altså da en voldsom egeninnsats som gjør seg gjeldende. Her ser vi hus på rad og rekke altså. Veggene er oppe, takene skal på. Vi skal på solide taksten. Og her ser vi de gamle husene altså, som står igjen bortover her. Et av de skal vi som sagt la stå igjen og fungere som et museum for fremtidige gjester og minnes hva som har skjedd her i den utrolige utviklingen. Og her er det bygningsarbeidere i sving. Her skal de da lage sement, og her skal de... Hello? Og her har vi da en dame som er ute og jobber. Ja? Go on working! Kara, kam kara! Det er farlig! Det er farlig!
Og det er jo nettopp dette som også både FAF og Norad setter som betingelse. Det skal være en høy grad av egeninnsats, og det er på denne måten vi er i stand til å sette opp alle disse husene til en sånn utrolig lav pris. Altså bare ca. 7000 kroner inkludert alle omkostninger. Nettopp på grunn av denne store egeninnsatsen. Fantastisk. Vel, her ser vi altså da at folk fra Karambeli kommer hit og gjør arbeid. Altså nabolandsbyen, som også er Norad-landsbyen 1998. De har fått arbeid og inntekt og vandrer over åsene her. Og på den måten så genererer vi altså arbeid og inntekt for folk som kommer fra andre landsbyer, hvor vi allerede har gjennomført rehabiliteringen. Ja, her har vi da lederen på komiteen vår altså. And the children are also participating. Ja, barn og voksne, kvinner og menn, alle deltar i arbeidet. Her er det en som ligger et hjørne på en hytte. Grunnmuren er allerede ferdig oppført. Ser vi altså da en rørledning som fører vann inn i landsbyen, hvor vi nå trenger vann i forbindelse med sementblanding og slikt. Og som da går bort til en bitte, bitte liten elv som renner her borte. Se her, her er det en familie som lever fortsatt i den gamle, gamle boligen sin. Strå, her kan du forstå at det her fosser vannet selvfølgelig gjennom taket. Ja, en ufattelig revolusjon for disse fattige stammefolkene i landsbyen Kotby. Og her har vi altså da en bitte, bitte liten bekk som renner heldigvis her hele året rundt, selv i tørketiden, som kommer fra fjellene her oppe et sted. Her tar vi altså da nå og pumper vannet i denne rørledningen, og bruker altså nå vannet til konstruksjonsarbeidet. Men det er nettopp her vi håper at folket i Kotby skal få anledning til å ha en dypvannsbrønn, hvor vi da kan anlegge faste tappepunkter inne i landsbyen, så de slipper å gå hit og bære for å hente vann. Og her altså, så har da landsbybefolkningen i Kotby sin bitte lille grønnsakfarm, hvor de altså da bruker denne bitte lille strømmen, vannstrømmen, til å vanne disse åkerflekkene. Ja, og vannet er altså rent, for de ser altså sosiale bønner våre, de drikker vann. Og det er jo veldig bra at det vannet vi skal bruke til vannforsyning inne i landsbyen er av god kvalitet. During the monsoon, they comes from this way. Very muddy. Ja, dette er en ceremoni som de bruker alle familiene altså. Når de starter på et hus, så er det utdeling av kokosnøttbiter med sukker. Og det er... Det er en stor, stor begivenhet som finner sted når vi starter på et nytt hus. Og vi bruker altså lastebiler som kommer da med materialer opp her. Her har vi da en kvinne i Kotby som kommer da, altså da med fat med leire, sement. Som de bruker altså til å legge sten på sten. Og her må altså barna også ta del i arbeidet som vi ser. Her kommer lastebilen kjørende med materialer og... Hele landsbybefolkningen tar del. Dette er det aller beste bevis på at vi har fylt opp de forpliktelsene vi også har overfor Norad når det gjelder å generere aktiv egendeltagelse i disse programmene. Og her i Kotby altså, så har alle barna grunn til å være svært så glade. Her skal vi altså da få en fantastisk ny tilværelse. Her er vi da en av medlemmene i komiteen vår, og like på den her. Og vi lar altså da litt stående tilbake, en av de gamle hyttene her. Masse, masse aktivitet, som vidner om virkelig tro på fremtiden. Et... Soria Moria, som reiser seg ute i det fattige indiske landsbydistrikt. Og dette er altså da fjernhøytsete barn i landsbyen
Kotbi. कश्य तहम लगते ना पर? हाँ. इनका स्माउ. Bye bye. हाँ तो. Oh, no, no, no.